I 20 åra kom norske sjømenn i kamp med sjørøvere i Kinahavet litt for ofte. Kaptein Anton Norvalds ble en legendarisk person i kampen mot uvesenet. Og nå møter vi styrmannen hans, Paul Voxholt, som i dag er bokhandler i Verdal. Så kjører man forbi Verdal, og ingen tror at det finnes en sjømann der som til og med har slåss med sjørøver. Og dette temaet er vel litt lei av nå, kaptein Paul Voxholt? Ja, for så vidt. En liten repetisjon kunne vært artig. Du seilte med, var det et bergensrederi? Ja, jeg seilte i Wallheimsrederi, Wallheim & Company i Bergen. Ja. Og Wallheim hadde flesteparten av sine båter i fart på Kinakysten. Og vi var en del av båtene hans. Fire båter var i kulig fart. Det vil si vi frakta kinesiske arbeidsfolk i nordifra og ned til Singapore og Malakka-stredet. De båtene våre, vi hadde sertifikat for 1000 kuli. Det var noe til last, ja. Mannskapet var 76 mann, og der var vi 7 norske. Det var 3 maskinister, 3 styrmenn og kaptein. Hva var du da? Den gangen i sjørøveri, da var jeg annen styrmann og radiotelegrafist. I sjørøverbransjen, ja. Kombinert. Husker du årstallet som noen lund? 1927. Det er ikke verre. Det er ikke lenge siden. Nei, men det er jo lenge siden det. Ja. Den turen som vi fikk sjørøveren ombord, da gikk vi fra Kanton og skulle nordover. Og da gikk vi ut fra Kanton, så hadde vi hatt spesielle politiundersøkelse, særskilt politiundersøkelse, men det var ingen som fortalte hvorfor til oss. Når vi kom ned elva der, det var forferdelig varmt den dagen. Vi var en som gispet etter luft, så det var så herlig å komme ut i Kinasjøen. Og vi hadde passert Hongkong, og jeg hadde sendt telegram til Hongkong, og alt i orden. Og plutselig så hørte vi, jeg sa det i radioen, og hørte at det var noe forferdelig leven ute på dekket. Turen i forveien, da hadde vi hatt en kineser som hadde røykt opium og drukket konjakk til. Og gikk amok med kniv. Så han måtte få satt fast. Vi tog han ned i mellomdekket og satt han igjen på hendene hans. Med en hand på hver side av jernstøtte. Men da vi snudde ryggen til, så viser han hadde så små hender at han bare tog hanjerna av og satt de på. Så satt vi hanjerna på beina hans i stedet. Og da jeg hørte de levende ute på dekket, så tenkte jeg det var samme tilfelle denne gangen også. Men i stedet for så kom det 3 mann inn i radioen og skrek og brølte en hel masse på kinesisk. Den ene hadde revolver, og de andre 2 hadde vært veien om busser og forsynt seg med hver sin kjøttøks. Og det ble litt av en kamp der inne. For jeg fikk et sånn fint tag på han. Jeg fikk lurt høyre handen rundt armen, og så fikk jeg holdt revolveren opp i lufta, så ikke han kunne skyte. Og der hoppet vi og danset rundt. Men så var det en av de andre med øksa som fikk hogda snora til radiomottageren. Og dermed så deisa vi over ende på gulvet. Og merkelig nok så ble jeg liggende underst. Jeg tenkte jo nærmest at min siste time var kommet, men så fikk jeg se kapteinen og gikk forbi døra med armen i været. Og så gjorde jeg hands opp der jeg lå på gulvet. Og etter hvert så ble vi samlet i røykesalongen, vi offiserne. Vi hadde russisk dame med, hun hadde vært sekretær ved russiske konsulat i Kanton i 5 år.
Hun hadde med roret, hun hadde enda med som passasjer. Og da vi stod i røykesalongen med hendene i været, så hørte vi at hun skrek ned i etasjen under. Og da ble vi enige om at vi måtte slå til. Vi kunne ikke høre på det, være bekjent av det. Men så kom de opp med henne. Og så viser det seg, det var en ring hun hadde på fingeren som vi ikke kunne få av. Og så var det en av piratene som trakk kniv og ville kutte av fingeren. Det hadde hendt en gang før med en norsk sjømann. Men så mens hun sleit på fingeren for den av, så var det en som slo til armbuggen sånn som den sparte. Heldigvis. Og så var det spørsmålet om de ville ha oss til å gå til BSB. Kapteinen sa nei, vi skal til kanton. Men vi forstod jo at det var ingen andre råd, vi måtte gå til BSB. Og vi gikk nå inn der. Alle fyrbøterne ble sendt på fyrdraken, og de fyrte det de kunne. Og båten gikk jo ganske fort. Så vi kom inn der vi 10-11-tida om kvelden. Og da kom det ut en kinesisk junke. Og de begynte å losse forskjellige laster. Vi hadde en som, kineser som var ansvarlig for all laster, som vi kalte for komprador. Han hadde fått knust brillene sine i kampens hede og kunne ikke lese. Så jeg for min del fikk i oppdrag å lese alle manifestene og alle lastepapirene. Og så skulle han sitte og høre oss og oversette til kinesisk. Vi hadde et stort parti kostbar silke i en lugar. Og da vi kom til dit, så jeg husker ikke hva jeg sa at det var, og han kom på doen, han bare mumlet også. Og papiret ble lagt vekk. Men vi hadde også lastet en god del tinn, og det var en sånn avlange slabs, nesten som et brød. Og da vi lå der i BSB, så begynte de å losse det her tinnet. Og da viste det seg at de trodde det var sølv. Ja, helt sant. Senere fikk vi høre at de hadde betalt store penger til en mann i en bank i kanton for å få rede på hvilken båt sølvet skulle sendes med. For der skulle sendes sølv som skulle leveres til en kinesisk general i Nordkina. Men så viste det at det var gått ut med en kinesisk, gammel kinesisk båt hadde fått sølv, og vi hadde fått piratene. Det var fremdeles 8 offisere mot 1000 kuler da. Ja, nei, det var ikke 1000, det var 38 pirater. Åja, sånn var ja. Og da de angrep, så satt de et svart hodetørke på seg. Mm-hmm. Alle sammen. Virkelig kjørøvere. For at de kunne liksom se hvem som var kjørøver og ikke kjørøver. Da de forstod at ikke de fikk sølv, så ble det helt, så gikk det temmelig hardt for seg. De brøt opp vinskabet til Sturten og kom med flask og vin og begynte å drikke, og de ville ha oss til å drikke også. Men det var ingen av oss som tog noe brennevin. Det var en av maskinistene sa, skal jeg dø i natt, så vil jeg i alle fall dø fastnes, så det var vi enige om alle sammen. Men vi hadde en 250 alminnelige kinesiske passasjerer ombord, og vi hørte hyl og skrig fra kvinnfolka, de kvinnelige passasjerene, og alt som heter ringer og klokker og den slags, det samlet de sammen i en hel høll oppe i bestikk. Kapteinen skulle, det ble også tatt. Og han forsøkte å lure det til seg igjen og gjemme det, men de truer han på livet til å komme med det igjen. Mannskapet for junken, de kom også ombord for å plundre. Og de gjorde det på en sånn lettvint måte at de tog lakene fra køya og brette ut på gulvet på dorken. Og så dro de ut kommodeskuffene og skuffene og kantet alle sammen oppi. Og knyttet sammen i lakene og kastet ombord i junken.
Så vi mistet alt det som var jo da, klær og alle ting. Det var i den tida som damene i Norge begynte å klippe kutting. Og fru kaptein Norvalds hadde klippet av håret sitt og sendt til mannen sin. Og det var en av de få tingene jeg fant. Det var hårfletta hun hadde sendt på bord. Den var ravnet i min logar. Og nå er vi så spent, kaptein Pøl Vokshøst, at nå må vi få slutten på historien. Ja. Ja. Da sjørøverne skulle forlade skipet, så var de nesten sikre på at vi hadde skjult våpen. For det hadde hele tiden, de kunne ikke forstå at vi hadde så lite revolver ombord og lite våpen. Men det hadde vi ikke, båten var jo spillet ny, og vi hadde ikke noe privat. Så gjorde de det på den måten at vi satte ut en av de store livbåtene våre. En livbåt som kunne ta 40 mann. Og så ble en av styrmennene og en supercargo vi hadde, som var russer forresten, vi ble satt i livbåten, og så seilte junken innover med livbåten på slep, mens piratene satt med riflene sine og sikta på de to. Og hvis vi hadde skutt dem fra båten da, så hadde de drept de to. Og når de kom utenfor skuddvidde, som de rente med, så holdte de fangelina til livbåten av. I mellomtida så hadde kapteinen klart å få snudd båten med bøllen utover i den trange fjorden. Fremdeles kaptein Anton Norvald. Ja. Og så kom de rones tilbake igjen, men det var jo forferdelig tungt. Og de hadde glemt å sette bunnpluggen i båten, så den var rent full av vann og fløyt bare på lufttankene. Men endelig fikk vi den langs sida, og da hadde de taljene var firt ned til sjøen slik at de kunne bare hukke på. Og vi hadde hele mannskapet stod klar i taljeløpene til å heise båten. For det var båter fra land, fra BSB, som kom fossroende ut og skulle ombord og plundre så mye de kunne. Og i siste øyeblikk så fikk det slått full fart i maskinen og satt i kursen utover. Og de hoja og skrek til oss, og vi hoja og skrek tilbake. Men vi hadde mistet alt det vi hadde. Ja, ja, men du beholdt jo livet. Vi beholdt livet alle sammen. Og det var jo noe. Ja. Og nå ble det med årene snill og mild og alt dette bokhandler i hverdagen. Ja. Og blir yngre og yngre uforskammet som du er for hver dag. Og minnes disse dagene. Det ja. Var vel litt av en skjebne dette å bli overfalt av sjørøvere i så å si vår egen tid. Ja. Men du minnes vel dette med en viss interesse, forstår jeg på det. Ja. Men mine første år på sjøen, min tre første år på sjøen var jeg med i stor seilskute. Jeg reiste ut når jeg var 14 år gammel. Mm-hmm. Og når gikk du i land da? Jeg gikk i land når jeg var 45 år, og da hadde jeg aldri tjent 2 øre på landjorda. Men det har du gjort siden? Det har jeg gjort siden, ja.